Son filming. Ya kumar nari ya. Du har jo bakhud da, at det er to 50-åringer du kjører sammen med. Ja. Det betyr det, det er jo... Så kanskje det blir ny rekord? Ja, kanskje det blir ny rekord da. Da bare kjører, jeg trenger ikke vente på han Vegard. Å nei, ok.
11.17. Fy faen. Jævlig sliten fingre. Det har vel noe med alderen å gjøre vel? Det kanskje det da. Med 250-åringer, faen det. Sliter med bare å holde oss på sykkelen vi? Ja, men husk på Graham Jarvis begynner å bli noen år nå da. Det er vel 40, ikke? 43 eller 3. Imponerende. Ja, men det er moro. Ble du stresset han meg bak? Nei. Nei, ikke. Jeg kjører bare mitt eget løp, egentlig. Ja, ja, ja. For å gjøre komme forbi hvis du klarer. Ja, ja. Det er bedre for meg. Jeg var oppe og sånn liksom bare ærta deg litt et par steder. Ja, jeg hørte det. Problemet mitt! Ja. Jeg kjører på motorturtall. Ja. Så jeg aner ikke hvilke gir jeg har den i. Men din sykkel, den bråker så jævlig, så jeg hører jo ikke min sykkel, vet du. Det, så jeg var liksom sånn, er den i andre gir nå? Har jeg liksom maksturtall nå? Eller er den på i fjerde gir, liksom? Nei, jeg synes bare noe fra her, men det gikk bra. Det går bra. Bare tåler det. Ja, takk for det.